Plast, og ikke minst bruken av unødvendig plast, har vært en av de aller største miljøsnakkisene de siste årene. Problemet er fremdeles stort, og problemstillingen er langt fra ferdigsnakket. I dag skal vi forsøke å se det fra én industri sitt perspektiv, altså drikkevareindustrien. Det er en bransje som mange kanskje mener bidrar til problemet, men vi skal også se om det finnes løsninger her. Og i tillegg så skal vi ta sjansen på å stille spørsmålet: finnes det en fornuftig bruk av plast? I denne sendingen skal vi blant annet møte Kjell Olav Maldum, som er øverst ansvarlig for det som av mange blir beskrevet som verdens beste panteordning. Vi skal også prate med Erlend Fuglum, som er leder av bransjeorganisasjonen, for en bransje som kanskje mange mener bidrar stort til problemet, men som akkurat nå ser ut til å konkurrere om å finne de beste løsningene. Vi skal også ha en samtale med Johannes Daae, som er en del av en organisasjon som over de siste årene har fått flere store norske virksomheter til å avgi et løfte om å fjerne eller redusere bruken av unødvendig plast. Men aller først, en av de mest synlige problemene som er knyttet til plast, er all forsøplingen av havet og strendene i Norge. Vi har tatt oss en tur ut for å snakke med to kvinner som sitter sentralt i et ganske stort nasjonalt løft for å gjøre noe med akkurat det problemet. Da har vi kommet oss ut på stranda. Her står jeg sammen med Mari og Elise. Og Mari, du er jo da fra Hold Norge Rent. Hva slags organisasjon er det? Hold Norge Rent er en ideell forening som jobber mot forsøpling. Vi mobiliserer til opprydding. Strandryddeuka er kanskje det vi er mest kjent for. Men i tillegg så jobber vi også forebyggende. Vi kartlegger forsøpling, vi samler data fra folkeforskning, og så tar vi den dataen, og så ser vi på hva årsakene og kildene til forsøplinga kan være. Og så jobber vi for gode tiltak mot forsøpling. Du, Elise, gjør noe som heter MEPEX. Det er kanskje ikke fullt så kjent. Hva er det dere holder på med? Nei, MEPEX er et konsulentbyrå som jobber med avfall i hovedsak, avfall og gjenvinning. Og jobber med avfallsstrømmer og materialstrømmer. Men i denne forbindelse så har vi vært med Hold Norge Rent og kartlagt avfall i det marine miljøet. Og så har vi et samarbeidsprosjekt mot bedrifter. Prosjektet vi snakker om her heter Bølgen, gjør det ikke? Forklar litt hva det er for noe, Marie. Bølgen er et samarbeidsprosjekt der vi som jobber mot forsøpling møter produsenter av produkter som dessverre havner på avveier av diverse grunner. Og det er veldig nyttig for oss å møte de bedriftene, sånn som Ringnes. Fordi det er først når vi møter dem og snakker med dem som produserer ting, at vi faktisk finner ut hvordan vi kan løse dette problemet sammen. Vi er jo her på et område som det ser jo rimelig fint ut, men vi har allerede klart å samle et par ting i noen poser her før vi begynte å snakke sammen. Men forklar litt, hvor stort er egentlig dette plastproblemet når det gjelder norske strender? Nei, altså det er jo faktisk et stort problem her i Norge også. Det er veldig mye som kommer inn langs kysten, både av plast og annen type forsøpling. I Norge så er det hovedsakelig fiskeri og forbruksavfall som er den absolutt største kilden. Ja, Elise, forklar litt mer om det. Hva slags forbruksavfall er det vi finner på en typisk norsk strand? Det er mye forskjellig, men vi finner blant annet mye matvareemballasje. Og vi finner også en del drikkeflasker og korker. Hvorfor havner det der da? Vi vet at det blir forsøpling når folk er ute på farten. Det er forsøpling fra et produkt blir produsert og til det er ferdig avfallsbehandlet. Og kanskje til og med skal inn i et nytt produkt. Så en må identifisere de her årsakene hele veien rundt i livsløpet til et produkt eller en emballasje. Og så må man også gå i dialog med dem som er produsenter og dem som er leverandører, og med myndigheter for å finne ut de gode tiltakene. En må kartlegge hva som er problemet, så man setter inn tiltak og så man måler om det er noe effekt. Men hva kan disse store produsentene gjøre da, som dere er i dialog med? De kan blant annet sørge for at det blir enklere for dem som skal bruke produktet å gjøre riktig, sånn at det produktet de har faktisk havner tilbake i avfallsstrømmen. De kan være flinke til å formidle hva som skal skje med produktet når du er ferdig med det. De kan være flinke til å designe sånn ting ikke forsvinner i små deler. De kan være flinke til å designe sånn ting kan gjenvinnes. Inn under Bølgen-prosjektet, Elise, så har dere jo også invitert noen av disse aktørene til en strandryddedag. Hva er det for noe? Det er egentlig en form for bevisstgjøring, hvor vi tar med bedriftene ut og på
på en strand som dette, og så ser vi, er det avfall? Hva er det? Hvorfor tror vi det havnet der? Og så har vi det med på en analyse, hvor vi ser på avfallet. Hva er det vi finner? Og ofte så finner vi jo dessverre merkevare i strandsonen, og det er veldig bevisstgjørende, og vi opplever at det er med å forsterke ønsket om å ta tak i problemet. Ja, fordi de finner igjen sine egne produkter, eller i hvert fall sin egen emballasje da. Dessverre gjør de veldig ofte det, og det gjør jo vi også når vi er ute og rydder. Så det er en veldig viktig bevisstgjøringseffekt. Er det mulig å være litt optimistisk fremover? Det er klart det. Vi må jo alltid være det. Og vi ser jo at strandrydding nytter. Vi har trua på at det nytter å snakke med både produsenter og finne ut av kilder sammen med dem, finne ut årsakene sammen. Så det er klart vi er optimistiske. Vi møter utrolig mye engasjerte medarbeidere ute i bedriftene. Så det er veldig, blir vi veldig optimistiske. Skal vi stikke ut og se om vi finner noe mer, eller? Ja, det er godt. Okay, fint. Ok, tusen takk. Jeg står her med Bjørn Haugland i Skift, og forklare oss først, hva er Skift for noe, Bjørn? Ja, Skift er en næringslivsallianse. Det er en kraftsamling av den delen av næringslivet i Norge som er opptatt av å akselerere det grønne skiftet. Og det gjør vi fordi at vi er overbevist om at i en sånn akselerering så ligger det forretningsmuligheter og det ligger konkurransekraft. Hva er egentlig sirkulærøkonomi for noe som alle snakker om hele tiden? Når vi skal inn i mer sirkulære modeller, så må vi ta inspirasjon fra naturen. I naturen er det ingen avfall. Der er alt laget i et naturlig kretsløp. Og det må vi gjøre med alle produktene våre, alle tjenestene våre. På en slik måte at alle ressursene går inn i kretsløpet igjen, eller produktene kan få en annen anvendelse når de er ferdige i den første fasen av produktlivet. Det har blitt rapportert at knapt 2,5% av den norske økonomien er sirkulær. Hva betyr det egentlig? Så det betyr at i Norge så er det kun 2,4% av materialene som går inn i økonomien som blir resirkulert. Det andre går etter hvert ut av økonomien. Men hva er barrierene for at vi i Norge skal få opp tempoet? Ja, barrieren er at vi må bli ordentlig sulten på å forbedre oss i dette her. Og den sulten, tenker jeg, bør etter hvert komme i næringslivet. For det å gå inn i sirkulære forretningsmodeller, det er mer effektivt. Det skaper mer konkurransekraft. Og ikke minst så skaper det mer tillit til en større og større og yngre kjøpergruppe som er opptatt av at tingene en kjøper i stor grad har en høy grad av sirkularitet. Så den sulten er det jo vi i Skift ønsker å utfordre næringslivet på. Det er næringslivet, men hva med det offentlige? Hva slags rolle skal de spille? Det offentlige kan stille mer krav til sirkularitet i sine offentlige innkjøp. Og de kan tilrettelegge for regulering som gjør at det er lett å reparere ting. At det er lett å gjøre avskrivninger som gjør at på en måte avskrivningsreglene er tilpasset et sirkulær økonomi. Og egentlig gå gjennom alle retningslinjene slik at den fjerner alle snubletrådene som ligger der i forhold til å bli mer sirkulære. Dere har antydet at man kan komme seg altså helt opp på et nivå på 50% i Norge. Når er det vi når det målet? Ja, akkurat når vi når det, det er jo helt avhengig av oss selv. Jeg tenker vi har en mulighet å nå det i et 10-årsperspektiv. Vi må også nå det i et 10-årsperspektiv hvis vi skal nå våre klimaambisjoner og klimamål. Og Europa har tydelige mål på sirkularitet. Europeisk næringsliv vil bevege seg fort på sirkularitet. Det er de vi skal konkurrere mot. Og derfor så må vi også være nysgjerrig på det som skjer i Europa og ta det inn i vår produktutvikling her hjemme. Tusen takk for denne nyttige oppklaringen, Bjørn. Erlend Fuglum, du er leder av noe som heter for Bryggeri- og drikkevareforeningen. Hva er det egentlig? Vi organiserer dem som produserer drikker i Norge, rett og slett. Øl, brus, med og uten sukker, vann, sider, energidrikk, hard seltzer, en ny kategori som en del produserer. Så vi organiserer og representerer de bedriftene som produserer de drikkevarene.
Og man trenger vel kanskje ikke ha mye kunnskap om bransjen for å få med seg at dere dytter vel inn relativt mye plast i markedet hvert eneste år, gjør dere ikke? Det er klart at når du skal selge drikkevarer, så er plast en utrolig viktig emballasjeenhet for å sette seg til å bare se på flasker, men også sammensetninger når du setter flasker i sixpack og med plast rundt og forskjellig. Sånn at vi, plast setter vi mye av ut på markedet hvert år, det er riktig. Vi nevner den jo noen ganger i dette programmet, men vi har jo denne pantordningen, og den er man vel rimelig stolt av. I Norge så tror man jo den her sånn i regi av det offentlige, at det er en statlig ordning, men det er vel kanskje en myte? Nei, ja, det er en myte. Det er faktisk noe av det vi må drive voksenopplæring på til mange politikere. Jeg er nesten litt overrasket over hvor mange politikere som selv tror at det er en offentlig ordning. Men pantordningen er vi veldig stolt over, nettopp fordi at det er vi som eier den og har utviklet den. Det er handelen og det er produsentene av drikkevarer som har laget det pantsystemet vi har i Norge, som vi mener er verdens beste. Da. Det er jo kø av delegasjoner fra andre land som kommer for å besøke Infinitum sine anlegg. Da. Infinitum som driver pantsystemet på våre vegne. 95% av alle flasker og bokser ble innsamlet og gjenvunnet i Norge i fjor. Og det har jo vært en verdenspremie, eller gull i verdensmesterskap i seg selv, fordi vi samler inn så mye. Men samtidig er systemet utformet i samarbeid med næringsliv og politikere på en veldig enkel måte. Det er en forskrift som er omtrent på én side. Det er ubyråkratisk og det er kostnadseffektivt. Og det er det fordi at næringslivet selv gjør jobben, mens politikerne har valgt å regulere overordnet da, og enkelt. EUs plastdirektiv har man jo hørt mye om ganske lenge nå. Hvordan påvirker det den bransjen du representerer? På litt ulikt vis. Det illustrerer jo samtidig hvor langt foran vi ligger i Norge. Da, fordi EUs plastdirektiv på drikkevareemballasje har blant annet krav om innsamling, det har krav om resirkulering, og så kommer det noen nye mer detaljerte krav om blant annet korkene skal festes, kan jeg gjerne komme tilbake til. Når det gjelder krav til innsamling, så sier EU at innen 2029 så skal man samle inn 90%. Og vi samler altså inn 95% 10 år før det. Så 10 år før skjemaet så ligger vi middellangt foran det kravet, og det sier jo noen om hvor unikt godt vi ligger an i Norge. Så stiller EU sitt plastdirektiv også krav om at en viss andel av plastflaskene skal være basert på resirkulert plast, altså ikke være laget på ny olje, men på resirkulert plast. Og her ligger vi jo godt an, men her mener vi jo fortsatt at det er også et forbedringspotensial, og det tror vi at noen politikkendringer i Norge kan hjelpe oss på veien da. Dere har vel også antydet at ved hjelp av noen gode insentiver på avgiftssiden, så er det mulig å få til noen dreininger. Hva er det dere snakker om her? Nei, vi tenker at vi skal bruke den erfaringen vi har som har hjulpet oss til å få en høy innsamlingsgrad. En av grunnene til at vi har fått til det er den norske miljøavgiften, og den er laget sånn at hvis vi samler inn få flasker, så betaler vi høy avgift. Og samler vi inn mange flasker, så betaler vi lav avgift. Det er egentlig et kjempeenkelt prinsipp. Og det har gjort at vi samler inn 95% av flaskene og boksene i dag. Hvis du tar det samme prinsippet og overfører til en motivasjon for å bruke resirkulert plast, så kunne du ha sagt at det som i dag er grunnavgift som vi betaler på alle emballasjeenheter, uansett hva de er laget av, og endre den sånn at du betaler høy avgift hvis du bruker mye oljebasert flasker, og lav avgift hvis du bruker resirkulert plast. Da får du akkurat samme motivasjon til å legge om emballasjen din, og vi tror at det ganske raskt kunne flytte den norske plastflaskene over fra oljebasert til resirkulert plast. De som følger næringen du er en del av, og kanskje noen til, har fått med seg at det nærmest har blitt en sånn våpenkappløp mellom de største aktørene om å bli best på en del områder. Hvordan er egentlig dynamikken rundt dette? Er det konkurransen som driver dette her fremover? Konkurransen hjelper i hvert fall definitivt, og det som jeg synes jo det er litt artig å se da, som representant for en bransjeorganisasjon, at næringsaktører også kan finne konkurransefordeler i å vær bærekraftig og prøve på en måte å score kommersielt på å ta samfunnsansvar. Og det ser vi jo over hele bredden. Du ser at de store virker, og de har jo volymene som gjør at det virkelig vises på nasjonalregnskapet, skal jeg si, men også de små produsentene profilerer seg på dette. Vi vet at mange små produsenter jobber tett med festivaler, sørger for miljøfyrtårnsertifisering og det hele tatt. Sånn at de ulike produsentene gjør det på den måten som er naturlig for seg, da, gitt størrelser og hva de driver med, men det er litt tøft å se at det er en sånn drive og litt konkurranse. Det er artig. Tusen takk, Erlend. Takk selv. Litt tidligere i år så var vi på besøk på Heia for å se på en helt spesiell ny fabrikk som bygges akkurat der.
La oss ta en liten titt på hvordan det ser ut. Hei, nå skal jeg ta dere med inn til Infinitum, kanskje verdens beste pantesystem. Der inne vil du møte Kjell Olav Maldum, den i Norge som kanskje kan aller mest om plast. Bli med! Mitt navn er Kjell Olav Maldum. Jeg er administrerende direktør i Infinitum. Det er ca. 1,1 milliarder flasker og bokser som vi da henter ut fra markedet, og som da går gjennom sortering og balingssystemet her. Her står vi med den nye Imsa-plasten vår som er 100% resirkulert. Hva betyr det for Infinitum og den norske bransjen at produsentene går foran og viser vei? Vi synes det er veldig spennende, for det vi gjør her er at dere får fokus på det å bruke resirkulert materiale er ressurs- og miljøeffektivt. Og det at det da blir så tydelig opp for forbrukeren, det tror vi er kjempeviktig fremover. At ringene skårer ut med produkter og viser at dette er fullt mulig, er jo veldig spennende. For det er den historien vi mener er viktig å få fram. Ikke det at vi skal slutte å bruke plast, men at vi skal resirkulere og bruke all plasten på nytt igjen. Har du noen gang opplevd noe skepsis rundt modellen? Nei, aldri. Her er det ca. 10 000 flasker som er sortert og klare til materialinnvinning, og disse flaskene blir jo da til det vi kaller food grade kvalitet, det vil si at de kan brukes direkte inn i nye flasker. Jeg har hørt at det kommer gjester fra hele verden for å se hva dere får til. Det stemmer. Vi har hatt besøk nå fra 27 forskjellige nasjoner. Noen nasjoner kommer om og om igjen. Skottland har hatt 6 delegasjoner her. England har hatt 3-4 delegasjoner. Portugal har hatt 2. Vi har til og med hatt en senator fra California. Verdens beste. Second to none. Nå har Infinitum investert i et helt nytt bygg, og vi har inngått avtale med en av våre hovedgjenvinnere, som da kommer til å ta all plastmaterialet vårt og gjenvinne det her, og da produsere granulat og flake, som produsentene, som dere har bevist gjennom Insta-flaska, kan brukes på nytt i flaskene. Så det betyr at flaskene våre blir samlet inn der, resirkulert der, og så kan vi bruke dem på nytt i nye flasker igjen etterpå? Det stemmer, og det er en kjempespennende historie at vi da faktisk har lukket loop for flaskene i Norge. Og når vil det være oppe og stå? De begynner å montere utstyr nå i mars, testproduksjon høsten 2020 og full drift fra januar 2021. Klasse, det er ikke lenge til. Nei. Og da er det ingen som kan vise til noen som ligner på dette her. Det er helt klart. Da er sirkelen fullført. Så det er bra. Men det er viktig den jobben dere gjør, at dere da tar i bruk alt materialet vi samler inn. Dette var ordentlig gøy. Nå har vi vært en runde på Infinitum, og vi forlater i trygg forvissning om at vi er en del av verdens beste pantesystem. Det Infinitum og Ringnes og de øvrige bransjen får til her er unikt, ikke bare i Norge, men i verdenssammenheng. Kjell Olav Maldum, du sier i denne filmen at vi har verdens beste panteordning. Hvordan kan vi komme med en så hårete påstand? Jeg tror det ene er at vi har jo holdt på med å pante siden 1902 faktisk i Norge, så forbrukeren er jo vant til det, og vi har aldri sluttet med panting. Og det andre er at vi dokumenterer offisielt hvor mye som pantes. Så det er litt som når du har løpt et maraton, og alle har sett du har vært i løypa, da får du lov til å stå øverst på pallen. Vi dokumenterer hva vi har prestert, og derfor hevder vi at vi er verdens beste. Og det får vi gjenklang for internasjonalt også? Det gjør vi. Nå har vi hatt besøk av over 30 forskjellige nasjoner. Noen nasjoner har vært hos oss mange ganger. Skottland har hatt 6 delegasjoner som nå kopierer den norske pantemodellen. De fleste i Norge kjenner jo panteordningen, og det er noe som er godt innarbeidet hos oss alle. Men Infinitum, som du leder, det er det jo sikkert ikke alle som vet hva er for noe. Forklar oss kort hva dere er. Infinitum er et privat eid aksjeselskap som eies av produsenter og dagligvarehandel. Ble etablert på slutten av 90-tallet, og det var fordi man gikk over fra de gamle glassflaskene til resirkulerbar plast og aluminiumsbokser. Da trengte man til et selskap som da skulle jobbe med innsamlingssystemet. Så Infinitum har ansvaret for å samle inn all drikkevareemballasjen som produsentene setter ut på markedet. Så vi er en produsentansvarsordning og sørger for at vi oppfyller det kravet som da påligger produsentene. Men dere er jo med på ganske mange ledd av næringskjeden, er det ikke? Det er jo både å få folk til å pante helt frem til faktisk å produsere ting som kan benyttes i andre enden, gjør dere ikke? Det stemmer, og det er jo både det at vi sjekker emballasjen før den blir sluppet på markedet, så en produsent får ikke satt på pantemerket før vi har sjekket at emballasjen er resirkulerbar, 100%.
Og så selger produsenten og forbrukeren konsumerer og nyter produktet. Og når de da går og panter, så tar vi over ansvar for emballasjen igjen og henter den inn fra butikker gjennom produksjonsanlegg og tilbake til resirkulering. Og så sørger for at materialet er tilgjengelig sånn at man kan bruke det på nytt i emballasjen. Vi ser jo på den filmen her med det nye anlegget dere er ferdig med å bygge på Heia, at det skjer spesielt mye spennende på plastdelen av panteordningen. Fortell litt mer om hva det er som kommer fremover nå. Ja, det vi etablerer nå, det er jo et resirkuleringsanlegg. Frem til i dag så sender vi plasten vår til Sverige og Tyskland, til hovedgjenvinneren. Der blir det resirkulert, og det er mulig å kjøpe det materialet og putte det tilbake i flaskene. Men nå bygger vi et tilsvarende anlegg, så nå kan vi resirkulere all plasten i Norge. Og det gjør det jo enda enklere for produsentene å bruke det plastmaterialet tilbake i nye flasker. Og det er en utvikling vi ser med stor glede nå, at man går for opp mot 100% resirkulert materiale. Det vil si at man tar i bruk alt det vi samler inn i Norge. Du opplever at bransjen er motivert for å gjøre det skiftet og bruke den type råmateriale fremover? Absolutt, vi ser jo det nå, at man går aktivt ut og setter seg ambisiøse mål. Man går i forkant av de målene som EU har sagt, og vi synes jo det er positivt. EU snakker om 30% resirkulert materiale i all emballasje i 2029. Nå ser vi at produsentene går allerede i disse dager over, og det er jo veldig positivt. Hva annet er det som kommer? Ja, når vi får opp det resirkuleringsanlegget, så er det jo mulig da også å begynne å lage flaskeemne i Norge. Vi mangler en liten del av verdikjeden for å være 100% sirkulær i Norge. Så det blir jo spennende å se hvordan de store drikkevareprodusentene kommer til å gripe den muligheten. Men det aller viktigste er at de bruker alt materialet, for det gir enorm miljøreduksjon. Miljøbelastningen reduseres når vi bruker resirkulert plastmateriale. Hva er egentlig sånn, det er kanskje en del som ikke helt får tak på det, hva er forskjellen på ting som er resirkulert og resirkulerbart? Ja, hvis det er resirkulerbart så er jo det fint, men det hjelper jo ikke hvis det er resirkulerbart og ingen samler inn så det blir resirkulert. Det vi får til med pantsystemet er at vi tar den resirkulerbare emballasjen, får samlet den inn, og så sørger vi for at den er tilgjengelig sånn at produsentene faktisk kan bruke den og resirkulere den inn i flaskene sine. Og det er jo viktig, den distinksjonen. Grønn Punkt har gått så langt at de faktisk prøver å få norske virksomheter til å love å redusere bruken av unødvendig plast. Se bare her. Det som er så fint med initiativet til Grønn Punkt Norge er at plastløftet er konkret. Det handler ikke om ord, det er konkrete handlinger. Det vi nå alle skal jobbe med er å få ned bruken av unødvendig plast og få opp bruken av resirkulert plast. Ja, Johannes, det er ambisiøse ting dere får store norske virksomheter til å være med på. Hva er egentlig dette plastløftet? Plastløftet er en prosjekt eller tiltak som vi startet for begynnelsen av 2019, fordi vi registrerte at det var veldig mange av våre medlemmer som forsøkte å jobbe med å løse en del av plastutfordringene med emballasjen. Så da startet vi dette hvor da bedrifter kan påta seg å jobbe med design for gjenvinning, altså gjøre det lettere å gjenvinne. Bruke mer resirkulert plast eller bruke mindre unødvendig plast. Så det bedrifter kan da signere på at de forplikter seg å arbeide med det, og så skiller vi mellom å ta plastløftet, som er å signere, og gjennomføre, som er at man faktisk gjør konkrete prosjekter innenfor ett eller flere av disse tre områdene, og så forteller oss om hva de har gjort av resultatene. Men hvorfor er det formulert som et løfte? Nei, det handler jo om at det skal være en slags forpliktelse. Altså i løftet ligger det et ordspill, for det er både et løfte som er at man løfter og vi skal heve kvaliteten på norsk plastemballasje, og det er et løfte fordi bedriftene faktisk lover å jobbe med dette, så de forplikter seg til å skulle arbeide med det. Ja, det er jo kanskje mulig allerede nå å se om noen av disse da, løftene eller forpliktelsene er innfridd. Hvor mye plast tror du er blitt redusert som følge av akkurat dette løftet? I helt konkrete tonn så har jeg dessverre ikke mulighet for å gi noe eksakt svar akkurat nå, men det vi så var at de som gjennomførte det i 2019, det var omtrent 50 selskaper, og de representerer mer enn en tredjedel av den totale tonnasjen av emballasjeplast på det norske markedet. Så dette er store og viktige aktører, og det at de jobber seriøst og strukturert med dette, det er veldig nyttig. Slik du eller dere ser det akkurat nå, hvor ligger utfordringene fremover for å kunne ta det neste store steget rundt det bruken av unødvendig plast? Nei, det ligger egentlig på to forskjellige områder. Det kanskje viktigste er å sørge for at vi får bedre kildesortering. Fordi sånn det er nå, så er det en veldig stor andel, over 60%, forsvinner ut av systemet
allerede på kildesorteringsnivå, altså hvis vi snakker husholdningsplast. Og det går jo bare rett i forbrenning. Så det å sørge for at du og jeg er flinkere ved kjøkkenbenken til å putte plastemballasjen i riktig avfallsdunk eller kildesorteringsboks, slik at den kommer inn i våre systemer, er det viktigste grepet. Men så er det, som det har vært mye fokus på i media i det siste også, mye av emballasjen som ikke er egnet for gjenvinning. Og der føler jeg kanskje at man har fått for dårlig frem det elementet at emballasjens viktigste funksjon er å emballere produktet og sørge for at du får potetgull som er sprøtt og ikke ferskvare, men faktisk har en viss holdbarhet. Og der er det en utfordring, fordi mange av de tingene som gjør at emballasjen emballerer riktig, det er ikke godt egnet for gjenvinning. Er det en fare for at vi etter hvert går lei? For det har jo vært veldig mye fokus og veldig mye trykk rundt dette her. Og litt sånn som mange av oss er skrudd sammen, så er vi bekymret for dette, og så er det noe annet å bekymre seg for litt senere. Hva tror du? Faren er selvfølgelig til stede. Og jeg må innrømme at det mediefokuset som har vært nå, så føler jeg blant annet at det jeg nevnte i sted med at emballasjen faktisk den viktigste egenskapen er at den skal emballere. Sekundært er det at den skal fungere i et gjenvinningssystem, og den har vært glemt litt. Det har vært veldig mange som har påpekt at det er ikke noe poeng å kildesortere, på tross at de selv argumenterer for at det er viktig å kildesortere, man bare må gjøre det bedre. Og hvis noe er vanskelig, så er ikke måten å håndtere det på er å snu i døra og gå en annen vei. Det er jo å jobbe litt hardere med det som er vanskelig. Og merkostnaden i det du har bygget opp en vane og på en måte bare satt deg litt inn i hvordan dette fungerer, den er ikke veldig stor heller. Så for den gjengse nordmann er det ikke noen stor ekstra belastning å skulle kildesortere. Tusen takk, Johannes Daa. Da har vi fått besøk i studio av Emma og Christian, som begge jobber i utelivsavdelingen til Ringnes. Og de har tatt med seg en litt sånn klumpete metallbings her. Christian, hva er det her for noe? Det her er et stålfat som vi bruker til ølservering i uteliv. Og det inneholder 30 liter øl. Men Christian, vi har jo gjort noen endringer her. Vis oss hva det er du har tatt med deg. Ja, skal vi se. Nå konverterer vi alle kundene våre til uteliv til en 20 liters plastfat, fra 30 liter stål til 20 liter plast. Og det fungerer som følger at du setter det her i et trykkammer, setter på trykkluft, og så klemmer du ølet ut, og da går det ølet gjennom ølslangen ut til tappetårnet. Men da har vi altså gått fra det gamle stålfatet over til plast, og Emma, er ikke det litt bakvendt? Det er jo ikke så enkelt som det. Det er veldig mange elementer som går inn i en beregning av det totale CO2-avtrykket. Så både hvordan vi håndterer tungt materiell, transportfordeler og reduksjon av matsvinn er jo noe som går inn i den beregningen der. Her føler jeg nesten at vi må gjøre en aldri så liten faktasjekk, og det gjør vi vel best med å ta oss en liten tur både på anlegget hvor dette tappes og lages, og ut hos kundene for å høre om dette virkelig er så gode nyheter som man skal ha det til. Vi har da kommet oss opp til Gjelleråsen, som er Ringnes største anlegg i Norge. Og her, Christian, hva er det som egentlig skjer i det rommet vi er i nå? Her er vi på den stålfatkolonna som tapper stålfat og vasker stålfat. Men mye av dette her ser ut til å være et slags vaskeri, er det? Ja, omtrent halvparten av hele rommet er et vaskeri, vasking av stålfat. Hvor mye vann er det som går med til denne prosessen? Fatet fylles med 30 liter vann først, og så går det litt lut og litt syre. Det gjenbrukes vaskemiddel, men litt forsvinn, og så går det litt steam. Så vi antar med utvendig vasking at ca. 50 liter vann per fat. Altså 50 liter per sånn må vi bruke for å vaske den? 30 liter øl, ja. Så det er ganske store mengder med vaskemiddel og vann som går. Men i stedet for all denne vaskingen og vannbruken og bruken av kjemikalier, det må kanskje finnes en bedre måte å gjøre dette her på? Ja, det gjør det. Vi har nå konvertert til Draftmaster. Christian, da vi får flytte oss til fremtiden, skal jeg si. Hva er det vi har rundt oss her? Her har vi tapping av Draftmaster plastfat, 20 liter. Og her er det ingen vasking av fat. Her får du inn preformer, små preformer, som vi blæser og fløsjer med CO2, og så fyller vi øl på det. Dette er en preform som kommer inn i bryggeriet, som går inn i maskinen som varmebehandler den, og blåser den til et ferdig fat. Da ser det sånn ut, og det inneholder 20 liter øl.
Da har vi forflyttet oss til utestedet Rådhuset i Oslo sentrum. Og det aller første vi skal gjøre er å ta en liten titt bak kulissene for å se hvordan dette her ser ut i praksis. Da har vi flyttet oss inn på et kjølerom. Hva er det vi ser her, Christian? Her ser vi fatmoduler som vi setter ølfat i. Og det ølet trykksettes, og så kjører vi det ølet ut til tappekranen, så at når kunder bestiller en øl, så får de det glasset. Hvordan ville det sett ut her hvis det var metallfat i stedet? Det har vært forferdelig kaotisk. Det har vært antagelig to høyder, og lagret har vært stappfullt av brukte stålfat, som har kommet til å blokkere plassen for kunden. Vi har valgt dette systemet fordi at det gir oss mulighet til å ha større utvalg, og at holdbarheten på ølet blir bedre. Fatene er lettere, og det tar mye mindre plass. Det har vært en fantastisk reise, både for oss og kundene våre. Kundene har kunnet ta et større sortiment, de har tjent mer på å ha flere varianter, og vi ser også en økning i volym på pils som de hadde fra før, som vi selvfølgelig har noe med kvaliteten og friskheten på øl å gjøre. Så det har vært en kjempefin reise for alle parter her. Vi har jo inngått et samarbeid med Infinitum, så da blir det 40 kroner i pant per fat, og kundene da inngår en henteavtale med Infinitum, som henter spesiallagde sekker med plass til 10 fat i hver sekk, etter avtale med kunden. I et gammeldags stålfat så regner vi med 2-3 dl svinn per fat, mens på Draftmaster så er det 0. Da presses hver eneste lille dråpe ut av fatet. Og 2-3 dl er jo ikke mye per fat, men når man ser på det i den store sammenhengen, og vi som en stor leverandør har mange kunder, så er det klart at det er fantastisk å kunne kvitte seg med det svinnet. Nå begynner vi å se enden på hele konverteringen. Konvertering er at vi ut hos kunde, så går vi fra stålfat, sånn som vi har i dag, til draftmasterfat med tilhørende utstyr. Så nå har vi antageligvis rundt 100 kunder igjen, og vi tapper på denne kolonnen nå hver fjerde uke, og antageligvis vil det være ferdig med tapping av stålfat før jul. Utover det vi nettopp har sett, så har Ringnes tatt det ambisiøse plastløftet. Og for å se litt hva det innebærer for denne virksomheten, så har vi tatt turen opp til Gjelleråsen, det største produksjonsanlegget til Ringnes, og møtt Ringnes egen emballasjeansvarlig. Velkommen til Gjelleråsen. Nå står vi på bruskolonna, og i dag skal vi snakke med Solène Rudeau, den i Ringnes som kan kanskje mest om plast. Kom her! Jeg heter Solène Rudeau, og jeg jobber med emballasjeutvikling her i Ringnes. Ja, det er en ny IMSA-flaske som er laget av 100% resirkulert plast. Så vi har vært de første på norsk markedet. Det er veldig stas. Hvis vi bruker tall fra Infinitum, er vi mellom 15 og 20 ganger bedre med å bruke resirkulert PET. Ja, plastløftet det er en initiativ av Grønnpunkt, så det handler om å redusere vår plastforbruk, engangsplast. Så da skal vi spare 1000 tonn, 10% av vår årlig forbruk. Og så skal vi øke vår forbruk av resirkulert plast. Målet er å nå 50% innom 2025, og den siste det er å sikre at alle vår emballasje er gjenvinnbare. 1000 tonn er veldig mye, det er ca. 10% av vår årlig forbruk. Så det blir utfordrende. Vi vet ca. 600 tonn, men de 400 siste er vi må finne ut av hva vi kan gjøre. Hva sier du til alle de som kritiserer plast? Tar de feil? Da? Nei, det problemet med plast er at det skal ikke ende opp i naturen. Hvis vi har kontroll på plastavfall, da er det ikke et problem i seg selv. Også nå det alle snakker om det, og har det som fokus, så det er egentlig veldig positivt. Om Imstall-flasken og en del merker på den 100% resirkulert shrink har vi fjernet 560 tonn virgin plast. Jeg synes det er veldig gøy å prøve å gjøre en forskjell, og
Også jeg merker at folk veldig engasjert og hjelpsomme, så det veldig spennende. Jeg får masse forslag hele tiden. Har de sett på dette, på dette? Jeg har lært masse, det helt vilt. Det har vært en skikkelig bratt læringskurv. Jeg kunne litt om plast, men ikke så mye som det jeg kan nå, men det veldig mye å lære igjen. Drømmemål, det jo en sirkulær økonomi, hvor vi bruker, samler inn, gjenvinner og bruker det på nytt. Vi er da her med Anders og Johanna fra Ringnes, og først og fremst til deg, Johanna. Hvorfor setter vi fokus på dette her, blant annet gjennom en sånn sending? Du er jo en del av en bransje som kanskje burde gått litt stille i dørene. Jeg tror vi er i en posisjon som, der vi kan bruke vår rolle til å nettopp belyse det med plastproblemen, men også at det finnes løsninger. Jeg tror vi som drikkevarebransje representerer jo et eksempel som viser at det går an å ha kontroll på plasten, og ikke minst også sørge for at den blir brukt om og om igjen. Litt tidligere i sendingen så har vi hatt Johannes her fra Grønt Punkt, og det er jo de som har gått i bresjen for dette plastløftet. Og Ringnes har jo tatt plastløftet, Anders. Hva er det? Plastløftet er at vi som selskap faktisk committer oss til noen helt klare, tydelige mål i forhold til en ambisjon rundt å redusere mengden plast som vi benytter av til produksjonen av våre merkevarer. Og hva er det konkrete plastløftet som Ringnes har tatt? Det er ganske klart og tydelig, så vår forpliktelse er å redusere mengden plast innen 2025 da, med 1000 tonn. Det er store tall. Du som da jobber mye med bærekraft, Johanna, er det sånn litt våken om natta for å nå et så hårete mål? Ja, for å sette det i kontekst, så utgjør det nesten 10% av vårt totale plastforbruk. Så det er ikke noe beskjedent mål vi har satt oss. Og så har vi har en god fart. I fjor så tok vi ut 270 tonn. Og så har vi planer om å ta ut mer, selvfølgelig, og har god tro på at vi skal det. Men så vet vi også at de siste blir den hardeste kneika. Men det tror jeg vi skal få til. Anders, det er jo gjerne litt sånn, og du leder jo denne virksomheten her, bærekraft skal jo alle snakke om og mene om og ha en eller annen forventning inn i organisasjonen. Hvordan opplever du at Ringnes jobber på dette her, slik at det blir mer enn bare prat? Først av alt så opplever jeg at det er et kjempestort engasjement rundt saken. Egentlig fra samtlige av våre ansatte på tvers av alle funksjoner, altså uavhengig av hvor de jobber. Og interessen er på en måte konstant, og det er ikke bare sånn at det er en interesse rundt det, jeg vil si at det også er en forventning rundt det fra våre ansatte inn til ledergruppen i selskapet. Så det at vi er offensive rundt dette området her, sånn, det kan du si det skulle bare mangle. Så tror jeg at det er viktig videre at dette ikke bare blir en sånn sak som vi prater om en gang, og så tenker vi at det er gjort. Dette her krever ganske mye kontinuerlig jobbing. Det krever at vi har kontinuerlig arbeid rundt det i ledergruppen vår. Og så i forhold til det så hjelper nettopp disse målene som vi har satt, og de 1000 tonnene, det hjelper veldig i forhold til å billedliggjøre hvor mye vi må ned. Og så kan vi se fortløpende, altså år for år, måned for måned, hvordan vi evner å levere på denne målsettingen. Vil du si målene er ambisiøse eller overambisiøse? Jeg vil si at de er svært ambisiøse, men de er ikke urealistiske. Og det synes jeg egentlig første års leveranse, kan du si, da, i forhold til målsettingen har bevist. Så vi har allerede kommet et godt stykke på vei, men som Johanna nettopp nevnte, så er det også sånn at kanskje den første halvdelen er lettere å levere på enn den siste halvdelen. Men vi har gode planer for hvordan vi skal få det til, men jeg tror også det er riktig å si at vi har ikke definert alt i detalj, sånn at det liksom bare er å gjennomføre. Vi kommer til å måtte lete etter hvert kilo og hvert gram etter hvert for å kunne lykkes med en ambisjon som er igjen krevende, men ikke umulig. Johanna, hvorfor finnes det ikke noe utnevnt bærekraftansvarlig i Ringnes?
Nei, jeg har jo æren av å ha ansvaret for agendaen vår, som jeg sier, den overordnede agendaen. Men jeg sier, som jeg gjentar til stadighet, at alle Ringnes er bærekraftsansvarlige. Fordi for å lykkes så er vi faktisk avhengig av at vi får brutt ned målene og tiltakene i organisasjonen. Og da trenger vi eksperter på emballasje. Vi trenger folk som er i utlivsdelen, som er nysgjerrige på å finne områder det går an å samarbeide med andre på. Eller man leter etter andre mer kreative løsninger på å bygge merkevarer som ikke innebærer at vi bruker masse plast og unødvendig engangsemballasje, for eksempel. Til slutt, Anders, det virker nesten som om det har blitt et ordentlig konkurranse, en slags kappløp mellom de største aktørene i denne bransjen her, om å være flinkest på en del områder i hvert fall. Her er jo den flaska som alle har lyst til å ha etter hvert. Hvordan opplever du at det har blitt så mye konkurranse på dette området? Du, det opplever jeg egentlig som utelukkende positivt. Jeg tror det at når de store aktørene, men også de små da, i industrien, offensivt jobber mot det som her egentlig må sies å kunne være et slags fellesmål, så vil det også skje noe. Og ifra Ringnes sin side så er vi er store nok til å kunne gjøre en forskjell. Det er også noen av konkurrentene våre. Så den konkurransen, den er vi egentlig utelukkende begeistret for. Tusen takk til dere begge, og lykke til med den videre satsingen, og ikke minst den der krevende siste innspurten som høres ut som blir et ekstra stykke arbeid. Tusen takk. Det var alt vi hadde så langt. Problemstillingen er sannsynligvis fremdeles ikke ferdig snakket, og vi må nok komme tilbake senere både med hva Ringnes gjør og kanskje andre spennende bransjeinitiativ. I mellomtiden så kan dere følge oss på følgende webadresse, hvor vi holder dere oppdatert på alle spennende ting som måtte skje innenfor vårt eget plastløfte.